Hei, hvor skal vi nå? Vi skal på oktoberfest. Ui! Klokken 14.39. Yes. Det varmt. Det varmt. Det veldig varmt. Det veldig varmt. Det 24 grader? Jeg tror det. Ja. 28 kanskje? Ja. Ja. Vet du hvor mange grader jeg tror det 100? 1000, nei. Vi går med buss, eller? Er vi buss? Jeg er buss. Neida. Så, på vei til oktoberfest, 2017. Ok. Skål! Det er jo mange. Det er så varmt her at dere aner ikke. Saktefilm. Åh, se på dem! De fine kjola! Det er svart under armen. Det er du også. Det var så mange her. Og det kommer flere. Og det kommer flere. Ja. Drink. Det var bra. Oh, yeah, okay. Oh, the cash only? Okay. What do you mean? Okay. Yeah. Yeah, right, but we have free. Nu ska vi gå
å kjøpe oss vaffel. Og hva du skal kjøpe her, Ollie? Jeg skal vaffel, du skal pretzel med Nutella. Så everything under vine. Yeah. Ja. Så, men du vet hva? For deg da, hvis du vil. Ja. Det er det. Hva er det ikke sikkert? Det er noe. I'm getting mad. You have 2 minutes, ready? Vanessa? Ikke for meg. That's not Ronny. That's not Ronny. My name is Ronny. Nei, Ronny, ja. Ronny. Ronny, ja. Ronny. Sorry. Fordi Rali, så er Rali, men vårt Ronny. Jeg sa Rali for en gang skyld, foreldrene mine. Skulle ikke si Rayleigh. Si Rali, og så ble det Ronny. Nå ser du. Stop it. What the hell is that? Ben, where you from, Ben? Millis. No! Oh, she'll be right, she'll be right.